helsesøster begynte å merke at jeg hadde veldig, veldig mye sinne. Ja. Og grunnen til å undersøke dette og sånn. Og det som dro meg ut I barnehagen var at jeg ble undersøkt av helsesøster, og da hadde jeg masse blåmerker og bitemerker på kroppen. Pam, da vi på Nordpodden. I dag så jeg så heldig å ha en Isak Amundsen her. Det en av de menneskene jeg kjenner jeg jævlig stolt av å få lov til å bli kjent med og kjenne. Og kan smykke med meg som kamerat. Velkommen til Nordpodden, Isak. Tusen hjertelig. Da skal vi prøve å bli litt bedre kjent med deg I dag. Jeg kjenner jo litt til deg fra før. Barnevernet. Når startet ditt møte med barnevernet? Mitt møte med barnevernet startet I alderen av 6 år. Og midt I starten av skoletiden, egentlig. Begynte med at jeg ble plassert ut. Jeg hadde jo mye sinne I meg og rastløs. Ja, rastløs. Så jeg ble plassert ut til en lærer på Trom, så jeg hadde skolegang min da. Ok, så du fikk sånn type spesialundervisning-aktig? Ja, ja. Siden jeg klarte ikke å ha klasserommet med de andre. Og det ble for mye bare, jeg var for mye rastløs. Ja. Der begynte det egentlig, og så gikk det vel en stund, og helsesøster begynte å merke at jeg hadde veldig mye sinne, ja. Og grunnen til å undersøke dette og sånn. Og det som dro meg ut I barnehagen var at jeg ble undersøkt av helsesøster, og da hadde jeg masse blåmerker og bitemerker på kroppen. Ja. For jeg kom jo fra et land som foreldre slår litt, da. Ja, det en litt annen oppvekst. Ja, det jo en del av oppveksten. Må få litt juling. Ja, han sier rett ut. Ja, sånn der. Ja. Og da ble jeg satt inn tiltak mot det. Ja. Da ble jeg tatt ut på barnehjem. Husker jeg midt I skoletiden så ble jeg hentet. Altså ikke noe forvarsel, ingenting? Nei, ikke noe forvarsel. Jeg fikk ikke noe det. Ja, hvem som kom og hentet da? Bare vri mikrofonen litt sånn du vil og sånn. Der ja, det snakker vi. Nei, det var jo vel... Den tid visste jeg ikke hvem det var. Jeg trodde bare... Jeg visste ikke at det var barnevern eller noe, så jeg trodde jeg skulle på en tur eller et eller annet sånt. Så det kom noen voksne folk og bare... Tok meg og bare var sånn hyggelig. Det var hyggelig altså, rett og slett. Men det bare... Det jeg trodde jeg skulle på tur. Ja. Så kjørte vi en stund, og da kom vi til... På den tiden så da flyttet jeg til Sarpsborg, på et barnehjem der. Ok. Ble tatt ut der, og... Stort, lite barnehjem? Var det sånn lite hus? Det var et vanlig enebolighus, og vi var... Tre stykker andre. Ja. Tre andre der som var til stede. Da var du 6-7-8 år etter noe sånt? Ja, det var 6,5 år eller noe sånt. 6,5. Ja. Når jeg kom inn der så skjønte jeg ikke helt hva greia var. For jeg hadde ikke fått med meg enda hva jeg... Ingen som satte ned og pratet med deg nå? Og så plutselig fikk jeg et rom. Så fikk jeg dyne og sengtrekk og sånn. Og så kom det ut på kvelden så spørte jeg, men jeg skal hjem snart. Nei, du skal ikke hjem sammen. Og da, det var mitt møte med barnene. Seriøst? Ja, så det var jo... Det var ingen som satt seg ned liksom, på grunn av at vi ser at du har blåmerket litt, så nå skal du bo her en stund, eller... Ja, ikke noe. Det var jo litt absurd. Jeg visste ikke hva jeg skulle gjøre. Jeg bare... Så da søsteren din, mora og faren din, alt, det var bare... Ja, det var borte. Jeg hadde ikke noe... Den tiden hadde ikke jeg noe telefon, eller jeg hadde ikke noe kontakt. Kunne ikke kontakte med noen ting. Så gikk det vel dagen etter, så fikk jeg beskjed om at avdelingslederen kom. Og da var det egentlig fortsatt ikke noe snakk på hvorfor jeg var her eller noe. Og vi dro faktisk og spilte bowling, tror jeg. Husker jeg. Vi dro og spilte bowling. Og dette gikk og gikk og gikk, så begynte jeg å bli frustrert, for jeg visste ikke når jeg skulle hjem. Jeg hadde planlagt noen venner at vi skulle finne på noen greier. Ja. Så kom jeg hjem igjen, så sier han bare at nei, her skal du være til å finne nistete. Så spørte jeg hva dette gjelder. Det jo... ja, nei, jeg har blitt flyttet på barnehjem da. Ja, det fint da. Og... Skjønner en 6,5 år gammel gutt hva dette innebærer? Liksom? Nei, jeg visste ikke det selv, eller? Og da spørte jeg, men hva barnehjemmet og sånt da? Nei, det jo et hjem du skal være på. Var... Mora di altså, fikk ikke prate med meg på telefon, ingenting? Nei, jeg fikk ikke kontakt med dem eller noe. Så altså, det var ikke noe telefon å prate på? Nå kan du få prate med mora di, skal du fortelle hva som skjedde? Eller, altså... Nei, ingenting.
Niks? Ingenting. Skikkelig rævestykke de ja. Kjørte der. Så bodde jeg der, eller var der en stund, det var vel et halvt år til jeg var. Og så helt ut av det blå, så bare, du kan dra hjem igjen. Det var liksom... I samme øyeblikk du drog da, eller? Ja, ja. Nei, det var jo bare at du kan dra hjem. Så ble jeg kjørt hjem, og så var det tilbake til vanlig. Men foreldrene mine hadde fått varsel, eller hadde fått info om at jeg var flyttet ut og sånne ting. Jo, jo, klart det helt så hadde de jo... Men det var bare sånn, hva skulle dette hjelpe, liksom tenkte jeg da. Og, ja, for da flyttet du hjem innad på rommet ditt. Ja, innad på rommet ditt, og da bodde vi på asylmottak i Ås. Åh, oh, så du bodde ikke i Oslo da, nei? Nei, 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 bodde på i Ås. Så jeg gikk på barneskole i Ås. Der bodde jeg, vi bodde på asylmottak, og det var kanskje 300-400 beboere der. Svært, svært. Og kom tilbake og gikk på skolen igjen, så fikk jeg oppfølging da. Da hadde jeg oppfølging med en barnevernspedagog. Mm-hmm. Som følte meg opp og hadde et... Hadde oppfølging, hva er oppfølging? Hva gjør de da liksom? Nei, det er bare å ta meg på aktiviteter og sørge for at jeg har det greit. Og, ok, det kom på etter skole og at du var med på ting liksom? Ja, ja. Og var der liksom. Hvis det var noe. Hvordan reagerte foreldrene til dette her? Nei, dem var helt frustrert, og jeg fikk jo juling da. Når det kom av til? Ja, ja, for dem hadde trodd at jeg hadde sagt det for at sånn og sånn var det hjemme. Og... Så dem var sure på deg for at de trodde du hadde varslet? Ja, så det var det. Og det er jo... Det måtte bygge opp litt frustrasjon, for det var ikke det som hadde skjedd? Nei, det var ikke det som hadde skjedd. Jeg var ikke klar engang. Men i hjemlandet så er det veldig sterkt sånn at barna skal ikke svikte foreldre. Nei. Og det var det som var, ble største argumentene å komme med, eller... Største sinne deres da, at jeg hadde sviktet familien, og det skulle jeg aldri gjøre. Og... Så egentlig det du... så, det, i en rett verden da, så skulle de bare embrace you, og så bare sagt, fy fader, dette var dritkjett liksom. Ja. Dette du har opplevd nå, bør ingen barn få lov til å oppleve, og så bare, men i stedet for, så ble det bare, you motherfucker. Det var det. Og... Så da fikk du mer stryk? Jeg fikk mer stryk, det gjorde jeg. Det ble veldig mye med stryk. Stryk vil si en sånn klapp på kjeften, eller bank sånn at du... Nei, jeg ble jo banket på ordentlig hjemme, det ble jeg. Ja, sånn jeg ordentlig fikk, med blåveiser og knekte ting liksom? Nei, jeg fikk ikke noen knekte, men jeg ble jo ble brent på hånda og ryggen, det var jeg noe liten, så... Ok. Nei, det var på en måte... Sigaretter liksom, eller... Nei, det var skje. Skje på... Du vet, gamle omma så var det sånn stålplater. Ja, ja, ja. Ikke det glass. Ikke det såpegredd du har nå. Så da kom jeg fra skolen, og så jeg den skjeen stod der, så tenkte jeg, ja, det er sikkert mamma skal gjøre et eller annet. Og så sto den der veldig, ja, gikk ut og lekte og kom tilbake, og da hadde pappa kommet igjen. Og da var det på igjen. Seriøst? Ja, det var det. Så, brent med skje? Ja, det ble jeg. Jeg er faktisk her enda, på ryggen. Så da lærte du da? Ja, da skulle jeg på en måte lære. Og dette her gjorde noe med meg selv. Er det noe trøbbel med noe... Utsnitt. Kom litt nærmere bare, du gledde deg utenfor bildet. Ja, da... Nei, dette gjorde noe med meg, at sinnet mitt, jeg har slitet veldig mye med sinnet hele livet. Og, kan ikke skjønne det? Nei, men det er... Kan det kjempe da? Og det der gjorde veldig mye med meg. Det der med rett og slett bli banket opp for at ikke jeg gjorde som de sa, eller... Det var vittig frustrerende, for altså, poenget at du har ikke gjort noe gærlig, og så blir du straffet for noe, altså... Ja. Dette blir jo samme som unga som på en måte akkurat skal lære seg å snakke. De blir jo kembo-frustrerte, for de vet jo hva de vil, men de klarer ikke å få sagt det. Ja, sånn var det. Og, så ble det veldig mye styr ut av dette, og så fant foreldrene mine ut at de skulle flytte til Lillestrøm, for at de ville ikke at jeg skulle havne i barnevernet igjen. Ok. For å flytte under skolen, for skolen var jo problemet siden de hadde tatt oss, meg fra dem. Ja. Så flyttet jeg til Lillestrøm, og der gikk det jo vel... En uke eller to på vanlig skole, så ble jeg tatt ut i en sånn spesialskole. Ok. Der jeg med mange andre barn da. Så det gikk på en sånn spesialskole med tiltak rundt ungdommene. Så vi hadde jo fire lærere på fire stykker i klassen. Vi hadde en lærer hver. Ja. Men det var fortsatt en lærer som utdannet, men det var fire andre der. Som passet på å ja. Hjelpe til og aktivisere dere. Mm. Gammel år da, tror du? Da var jeg vel 8. Nei, rundt 7-8. Ja. Slutten av 2. klasse, 3. klasse, begynte jeg der. Ja. Gikk jeg på skole der, og da gikk det vel... Der gikk det ikke lenge der heller. Så ble jeg tatt ut av barnevernet.
Men da skjønte jeg det at dette er... Ja, for du hadde vært med på runde før. Ja. Hva da, følte du da? Følte jeg ikke hva jeg skulle føle egentlig, for at jeg hadde ikke noe å si uansett. Det var egentlig bare veldig mye frustrasjon i meg. Men var det på en måte en lettelse i forhold til det med å få stryk og sånn, at du kom vekk fra det? Ja, det var det. For da begynte jeg å innse liksom, at, hvordan det var. Men den tiden jeg bodde på barnehjemmet i Sarpsborg, den hjalp meg egentlig ikke noe mot at jeg ville si noe til barnehjemmet at jeg fikk sånn juling hjemme etter en tid. For når jeg kom dit, så hadde jeg liksom... jeg fikk ikke noe tilknytning til dem. Ja, det ble ikke noe, det ble ikke noe fristed. Det fristed du skulle blitt, det ble det egentlig ikke. Nei, og det ble det ikke. Og... Når jeg gikk på den skolen der, så begynte jeg å innse mer og mer at dette her kan ikke, dermed må jeg gjøre noe med meg selv hvis jeg skal ha det godt med meg selv. Ja. Og så ble jeg tatt ut og gikk opp i fosterhjem, eller sånn beredskapshjem heter det. Ja, da er det ikke, for å forklare oss, altså beredskapshjem, det vil si da, det er ikke et sted du skal være ut til du har fylt 18. Nei. Men det er en midlertidig løsning. Ja, og det var heldigvis bare et ektepar, et eldre ektepar. Ja. De bodde også i Fetsund. Mhm. Og der bodde jeg en god stund, faktisk. Jeg bodde vel nærmere et år. Hvordan gikk det med aggresjonen du hadde bygget opp sånn da? Nei, det gikk utover skolen da, for jeg gikk ikke forstått på den spesialskolen. Ja. Så det var jo, men aggresjonen, det var jo ikke, det som brente seg fast i hodet mitt var at hvis folk er frekke, eller hvis det var noe som helst, så skal jeg gi dem juling. Ja. Det var sånn jeg hadde blitt opplært når jeg var liten, ikke sant? Ja, ja, ja. Og det var det veldig mye, og det gjorde jeg med voksne også. Det fikk ikke noe tilknytning voksne, jeg fikk en sånn, jeg fikk en hinne foran meg da, på at jeg var vanskelig for å åpne meg også, med folk. Ja, du sier så selv. Så var det sånn at jeg slåss jo mye og var veldig mye aggresjon hele tiden. Og det var jo for at jeg lærte at hvis det er noen som er frekke mot deg, eller ikke gjør som du sier, eller noen har noe har du har lyst på, eller, så var det bare... Men den opplæringen, kallet det da, som du fikk hjemme, den julingen, var det en sånn type dagbasis at du ble fysisk avstraffet, eller var det litt sånn mer ujemt? Ja, mer ujemt egentlig var det. Og vi var jo tre brødre og to søsken. Ja. Vi var en ganske stor familie, men det var jo, alle fikk juling daglig. Det var det. Ingen som slapp unna? Det gjorde ikke. Og, faen, det er merkelig at dette skal ligge i tradisjon. Ja, det er det. at vi fant ut at det er måten å bygge opp folk på. Ja. Det er... Det er rart. Og, men jeg forstår det da, egentlig på en måte, for det har jo liksom, dette har gått i generasjonen i mange år. Det var vel... Man vet ikke bedre. Nei, det er det som er. Og jeg tror den vil innse det en dag at det er kanskje ikke veien. Men jeg tror ikke den generasjonen der vil innse det. Det er vi som... Det kommer fra din generasjon igjen. Ja, det vil jo det. Men ekteparet, Fetsund. Ja. Når gikk veien videre derifra? Veien gikk videre derifra når jeg... Gikk på skolen, og da ville jeg ikke tilbake dit, for jeg ville ikke tilbake dit, for at jeg trivdes ikke der lenger. Nei. Så du nekta å gå på skolen? Ja, det gjorde jeg. Og da flytta jeg til, ble hent, eller da ble, fikk jeg, fra den tiden så hadde jeg fortsatt barnehagetjenesten min i Ås. Ja. Selv om jeg bodde i Lillestrøm, så følte jeg meg opp. Og da ble jeg tatt ut til barnehjem. Men da bodde jeg alene i på Dalsgård, et sted i Vestby. Ok. Midt inne i skogen. Midt i skreven? Ja, midt i skreven. Og der var det ikke noe, jeg kunne skade eller noen ting. Nei. Hvor mer jeg skadet, hvor bedre ble huset egentlig. Ja, for da bare fikset det opp igjen. Ja, ja. Men der bodde jeg i hvert fall et par måneder, alene. Og det er to mennesker på meg som jobbet der. Var det sånn at du knuste huset liksom, eller var det? Nei, det var ikke det. Det var mer at jeg var frustrert, for jeg ville være med andre barn. Jeg fikk jo ikke... Da hadde ikke den andre ungen vært med? Nei. Var ikke skole? Nei, ikke skole, noen ting. Seriøst? Nei. Du sa til Gau? Ja. Og der bodde jeg vel i tre måneder, sånn, tror jeg. Ikke den gang. Og så ble jeg flyttet på en annen institusjon lenger opp. Hvordan funket med de to voksne som var med deg da? Ja, det var jo... Jeg hadde ikke noen kommunikasjon eller noen ting. Det var... kunne ikke gjøre noe heller. Bare oppvaring? Ja, det var bare oppvaring. Jeg var med til butikken noen ganger, eller som regel satt hjemme. Og det var sånn at vi skulle leie film, og da var det dem som dro og fant en film til meg, eller noen ting. Det var ikke noen Netflix eller Viaplay som gjør noe i dag. Hva var det du gjorde ellers da på dagtid? Ingenting, bare var hjemme, rett og slett. Hjemme og gikk rundt på skogen der som andre voksne, og fikk ikke noe frihet, rett og slett, for de stolte ikke helt på meg, tror jeg. Eller, og da var du hvor gammel? Da var jeg vel 8,5-9. Jeg var vel rundt der. Mm. Det var jeg. Og, fortsatt et barn. Ja, det var det.
Og det var veldig frustrerende, for at jeg fikk ikke vært med noen eller sosialisert meg det helt tatt med noe. Og det ble jo, for at jeg ble flyttet så mye rundt at jeg klarte ikke å få noen connection hos det eller noen ting. Og etter 3 måneder der i skogen der, så ble jeg flyttet til Moss, en avdeling i Svindal. Der bodde flere ungdommer da. Men der begynte egentlig ting å, akkurat der begynte ting å ramle for meg. På hvilken måte da? Nei, det at jeg ble jo satt, jeg var så ung. Jeg var liksom ganske ung. Jeg kunne ikke bo på barnehjem heller, for det var for unge for meg, eller det var på alder med meg, men jeg hadde så mye frustrasjon, så de kunne ikke sette meg der. Så måtte sette deg med eldre unger? Ja. Og da ble det liksom på en måte sånn der, hva skal jeg si for noe, klaning og kongen på haugen hele tiden. Ja. Og da var det jo bare hvem som skulle være tøffest, og hvem som skulle, ja. Ja, for det blir fort sånn rivalisering, gjør det ikke? Ja, det blir det. Dette er en hundegård. Ja, og som regel alle som bor på barnehjem har på en måte kommet fra et eller annet problem, og er ikke den som er rolig som regel. Så da begynte du å lære et eller annet triks da? Ja, og der ble det ganske mye. Det er bare hver dag ødelegges av ting og nedlegges av voksne som jeg måtte legges ned for at jeg klarte ikke å roe meg ned. Og legges ned, det vil si at fysisk går folk, moser deg i gulvet og holder deg fast? Ja, til jeg roer meg ned. Og ja. det kunne variere fra 5 minutter til 2 timer, tror jeg. Det meste jeg kan huske er å ligge på bakken med voksne over meg. Så du bare ligger og holder deg fast? Ja. Stor forskjell på hvem som gjør den jobben, eller? På smerte og... Nei, smerte var i starten. Ja. Men de begynte å innse at det hjelper ikke. Og det var mye i starten av nedleggelsen jeg hadde. Jeg hadde kanskje nedleggelse 2-3 ganger daglig. Så måtte fysisk... Legge meg ned i bakken, ja, for at jeg hadde så mye aggresjon i meg. Men i starten så var det jo ganske fysisk fra dem side. Så jeg fikk jo kjørt meg når jeg ble lagt ned. Ja. Men så begynte jeg med å innse at det gjorde meg bare mer frustrert. Tror jeg, eller hva det var for noe. Men jeg fikk noe kjeft. Jeg klaget jo ganske ofte på barna henne. Ja. For når du blir lagt ned den voksne, så får du et papir etterpå som skriver ned. Ikke evaluering, men en sånn nedleggelsende protokoll. Ja, protokoll, ja. Og da kan du klage på den hvis du vil, eller hvis du mener at de har gjort noe som ikke var rett til, eller noe sånt. Ja. Men dette ble jeg aldri hørt. Nei. Aldri. Aldri vært tatt opp med klage? Nei. Aldri. Du kan klage til ledelsen også, etter det så kan du klage til fylkesmannen. Ja. Aldri hørt. Jeg noen driter i stemmen din liksom? Ja, det virket sånn. Men jeg fikk aldri noen beskjed fra fylkesmannen, noen som hadde hørt min klage da. Det var det ikke. Og så ble det veldig mye klaning da. Aldri i hele reisa liksom? Nei, aldri. Nei. Så fra du liksom var type 6-7 år fram til du ble 18 år, så har du aldri pratet med fylkesmannen i en klagesak? Nei, ingen. Vakkert. Yes, vi er i den avdelingen der, og der er det eldre og tøffere unger, tøffere miljø, ja, kanskje? Ja. Du går i skole til dem som er eldre enn deg? Ja, og de fleste som var der var jo egentlig fra rus. Mye rus? Ja, det var det. Hvordan gikk med deg i rus da? Nei, jeg har faktisk ikke vært noen tilhenger av det, så jeg var ikke noe der på det. Det er jo helt magisk at du ikke begynner å ruse. Nei, jeg prøvde meg aldri faktisk der, det gjorde jeg ikke. Det er fordi at alltid hatt en sterk personlighet, og jeg har alltid tenkt at de som ruser seg er de svakeste. Ja. Jeg har alltid vært sånn. Skal ikke bukke under der? Nei. Skal ikke gi opp kontrollen på livet ditt? Nei. Men det ble jo veldig mye slossing der da, ja, med andre ungdommer, voksne. Og så var det alltid noen som fikk, noen som hadde perm da, som dro hjem eller noe, og kom tilbake og hadde fått tak i rus da. Og da var det jeg skulle dele med andre, og det ble jo bare baluba. Og når en begynner å fyre opp henne, så fyrer han opp henne alle sammen, og da ble det jo... et opprør da, inne på det. Så det var jo bråk hele tiden. Ja, for ofte så er det sånn, det er alltid, hvis det er flere ungdommer da, som er, eller barn, som er på samme sted, og hvis de er ganske tungt belastet alle, så er det alltid en som lager bråk. Stort sett hver dag, så er det en som fucker opp stevninga, og så baller dette på seg, så kaster de ansikt. Så da blir det jo ganske heftig baluba hver dag. Ja, ja. Og så hysser du opp hverandre. Veldig flink til å hysse opp hverandre. Ja. Tror ikke du tør det, eller... Ja, sånn ja. Ja. Det var sånn, det du gjør det, gjennomfører det. Ja. Han gjorde det enda verre enn deg, og det var sånn hele tiden. Og sånn dævelskap er det ikke drev med da, liksom? Nei, det var egentlig mest å, hvem som kunne ødelegge mest i boligen. Knuse boligen? Ja, det var å ødelegge ting. Som for eksempel? Nei, vegger, lage hørte vegget, slå og stikke TV-er, og alt det der.
det bor og raserer så mye som mulig for å vise aggresjon. Men ja. Sånn har det jo vært alltid med barnevernet. At det er litt dumt det der. Det har vært, jeg har aldri opplevd det, eller, hva skal jeg si for noe? Det har alltid vært sånn at jeg må gjøre en handling for at man skal bli hørt. Det vil si at du ønsker å bli hørt på noe, så er det ingen som hører på det før det knuser halve huset. Ja, og da var det sånn, ja, hvordan? Så blir det tatt i seg etterpå. Bare, hva føler du ja, nå? Ja, hva føler du nå? Men det er liksom, hvorfor skal det til for å bli hørt? Kan ikke... Det er fordi vi er unge, eller hva er det for noe? Det er liksom, det er jo, vi har jo mål og mening vi også. Vi har jo følelser, ønsker, alt det der. Ja. Det er en ting jeg har opplevd gjennom hele barnevernet, mens jeg bodde der, at det må jo alltid gjøre en handling. Og det, handlingen blir som regel større og større for hver gang, når du blir hørt på en ting, så må du gjøre større handling neste gang for at du skal bli hørt, ikke sant? Og dette her ble jo ganske, bygde seg ganske mye opp da. Så lærer, de lærer deg rett og slett å gjøre feil for å få det du ønsker deg? Ja, det var rett og slett sånn. Det var sånn det føltes ut som meg. Du knuser noe, så får du belønning etterpå? Ja, det var liksom, og det, jeg husker jeg knuste mange ganger, og så var det sånn at ja, det fikk jeg med en kjøretur. Og det var jo helt magisk for meg, for jeg fikk ikke kjøretur på dagen. Det var ikke nok mennesker til å ta meg på kjøretur. Men når jeg gjorde noe, så var det kjøretur. Og det var jo, hvordan kan dette hjelpe mot ja, ungdommen? Det kan man si. Det lurer jeg på. Det var da, nå er vi også, nå er vi på plass tre. Det stemmer, plass tre. Ja. Plass fire. Fire. Ja, for det var først en... Kjersborg. Ja. Og så var det Fetsund, ja, på det beredskapshjemmet. Stemmer, stemmer. Så Vestby, og så Moss. Moss. Hvor lenge var vi der, og når gikk vi videre? Jeg var der, jeg var ganske kort på alle steder egentlig. Dette var jeg kanskje 8 måneder til 1 år. Ok, så du rakk ikke bo deg til å bli... Kjent med noen. Nei. Du fikk ikke noe tilknytning til stedet i det hele tatt, eller... Skolegang da? Nei, ikke noe skole. Ikke noe skole da, eller? Ikke noe skole. Seriøst? Nei, ikke noe skole. Jeg hadde ikke noe... De hadde ikke finnet, de skulle prøve å få til noe hjemme eller greier, men det ble aldri noe av. Og det ble jo, husker jeg, ja, og da flyttet jeg, ble jeg flyttet igjen, og da husker jeg ble flyttet til Hadeland. Mm. Til Hadeland til Grindvoll den gangen da. Mm. Det ble jeg. Og jeg husker at da, det var nedtur. Nedtur? På hvilken måte da? Ja, alt, det var så... Det var så langt unna ting, jeg følte bare at jeg ble... Isolert? Isolert. Og, ja, for det ligger midt i innstand sånn, er det? Ja, Grindvoll er jo ganske langt opp på Ingemannsland. Det er på Hadeland her. Jeg er midt opp på fjell, en dal i en fjell. Ja. Opp på Hadeland. Og da stakk jeg første kvelden da jeg kom dit. Så dro jeg tilbake til Moss. Hvordan kom du, går det da? Nei, det er bare ikke. Fra Grindvoll ned til Lunde stasjon. Langt er det? Det må være vel... mil? Nei, jeg er ikke litt usikker. Jeg brukte det for ganske lang tid. Jeg må være noen... Ja. Gikk ned til stasjon? Ja, gikk ned til stasjon. Og så jumpet toget? Ja, og kom til Oslo. Og der stod barnesvakta og politi og ventet på meg. Men jeg klarte å... Ja, det stod og ventet og skulle ta meg tilbake da. Ok. Men jeg klarte heldigvis å se dem før de så meg, tror jeg. For jeg klarte å komme meg unna med noen undergang. Ja, og sånn er det du bare stengt deg mellom folkemengden, eller? Ja, ikke mellom folkemengden. Og så inn på Oslo der så er det jo... Det er undergang mellom hver eneste stasjon. Ja. Som du kan gå ned midt på paviljongen her. Ja. Paviljong er det der? Ja, jeg tror det. Og der så jeg politiet bort ved helt enden, når du går inn mot... Der du skal opp, ikke sant? Ja, ja. Da ja, gikk jeg ned der, og så gikk jeg bort til... Og så gikk jeg ned, ja. Og så gikk jeg bort til... Og dette hadde jeg undersøkt da. Der jeg sjekket litt før jeg dro, med hvor jeg kunne ta tog. Og da gikk jeg til spor 9. Jeg kom inn på spor 16. Og der klarte jeg å komme på spor 9, tror jeg var. Ja. Så tok jeg toget til Moss. Gammel var du da? Da var jeg vel rundt 9. Seriøst? Ja. Da tok jeg toget til Moss, og så tok jeg... Hva skulle du i Moss da? Hvor skulle du bo da? Nei, da skulle jeg tilbake til den avdelingen jeg var på, for det er der jeg trivdes. Eller ja, rett og slett hadde tilknytning. For når jeg kom på Grindvoll, så bodde jeg alene til et hus oppe på fjellet. Det var helt alene. Ja. Og var nærmest nabo var jo et hest som stod der. Det var liksom ikke noe... Det var ikke noe for meg. Jeg kom jo fra byen, så jeg var ikke vant til landet. Eller... Du var ikke klar for dette? Nei, og det var jo veldig langt unna føltes som. Men ganske sterk mening å ha da, når du er sånn 9-10 år eller et eller annet. Mm.
At du motsetter deg så jævlig det stedet, at du da velger å gå på kvelden, eller når det var, eller natta, og bare ta toget til Oslo selv? Ja. Så da tok jeg toget til Moss, ja. Og da husker jeg brukte alle lommepengene jeg hadde. Ja, du betalte billett også? Ja, jeg betalte billett. Og, ja, ordentlig gutt. Ja, tok jeg taxi fra Moss sentrum opp til Svindal. Så det var morgen, kveld, dag? Nei, det var sent på kvelden, men jeg tok taxien. For jeg gikk jo, jeg var vel på Lunder her rundt 50, ja. Ja. Og så var jeg på tog der rundt 7. Ja, det var ganske langt, jeg tror jeg bygde nærme 2 timer på å gå dit. Ja. Jeg visste ikke hva jeg skulle gå inn, så jeg måtte jo spørre folk. Og var 9-åring, som går ut og spør. Ja. Det var togstasjon. Så, da kom jeg tilbake til Moss, og kom opp på avdelingen der. Og den ble jo, det som skjedde var at ene som hadde kjørt meg opp til Grindvoll, ja. Hun hadde jo dratt hjem for dagen, hun var jo ferdig. Ja. Hun var ikke glad at jeg var der. Og så kom jeg dit, da, og da ble det litt baluba. Jeg visste litt frustrasjon for hvorfor jeg ikke ville opp dit og alt mulig sånt. Du klikket? Ja, det gjorde jeg. Og så gikk det vel en time eller to jeg var der. Jeg ble jo stengt ute. Jeg stod ute alene. Nå slapp deg ikke inn? Nei. Den ville ikke ha meg inn, for jeg hadde ikke noe der å gjøre. Og nå har du fortsatt 9 år, ikke 19. Ja, 9 år. Da stod jeg ute der, og så plutselig... Fy faen! Så ble jeg hentet. På kvelden. Du stod ute alene. Ja. 9-åring. Slapp deg ikke inn at ikke noen kopp kaka og en brødskive med brunost. Nei. Hva føler du nå? Det var ikke noe sånt. Nei, det var ikke noe sånt. Nei. Det var ikke. Ok. Så ble jeg hentet, sier du? Hentet av hva? Ah, hun, nei, jeg var ikke hentet vakt faktisk. Det var jo... Det var en dame, en mann, som kjørte meg opp til Grindvoll. Ja. Opp på det andre barnets senteret som jeg skulle bo på. Da. Så hun kom tilbake. For at hun hadde hørt at jeg hadde kommet. Så ble jeg... Men hun og jeg hadde litt sånn... Holdt på å si connection. Hun skjønte meg litt, da. Ja. Og jeg følte meg litt trygg rundt henne. Ja. Det var kanskje derfor huset som kjørte meg opp til den nye avdelingen og sånne ting. Ja. Men jeg synes det var trist, for det var første gang i mitt liv jeg følte liksom et... hva skal jeg si for noe? Et forhold. Men menneske, ja. Med en voksen menneske. Ja. Og det var for at det mennesket var en som kunne roe meg ned eller noe sånt. Og da ble jeg faktisk tatt med hjem til henne og var der over natta. Så koselig. Så var jeg der ute på dagen, og da kom de fra Grindvoll og hentet meg. Og da innså jeg at det er ikke noe mer jeg får gjort. Det er ikke noe happy ending? Nei, ikke noe. Og da var det opp dit, og masse rasering og krangling med voksne hver dag i 2-3 uker. Mm. Så fikk jeg skole. Men det var institusjonen sin egen skole. Okay. Så det var ikke noen fagutdannede mennesker som jobbet der. Nei, læreren var tante til heksa og så videre. Ja, det var sånn. Det var onkel og fetter, det han ene eieren. Eller, og der gikk jeg vel skole i... Eller et år, tror jeg. En stund. Men der var det bare tull. Det var ikke noe skole. Det var jo ut og fiske, eller sitte og lage et eller annet. Eller, det var ikke noe teoretisk i det hele tatt. Nei. Så jeg mistet mange år med skole. Det gjorde jeg jo. Jeg har ikke gått på skolen mitt hele tiden. Nei. Eneste skole fullførte skoleåret her, er vel første klasse, tror jeg. Men det fullførte jeg ikke helt heller. Nei. Og enda skal vi skrive tekstmeldinger. Ja. Det er faen ikke dumt, du vet du. Så, og der bodde jeg nærmere halvt år eller sånn. Grindvoll. Ja, Grindvoll. Ja. Og deretter ble jeg flyttet til en annen avdeling de hadde, som var halvtime, i Brambu. Ja. Der bodde jeg to-tre år. Var det flere ungdommer der, eller var det alene? Ja, der var det en annen jente som bodde. Ja. Og det ble jo... Da begynte det der rivaliseringen igjen, da. Ny runde. En ny runde. Og jeg husker jeg, bodde jeg vel i 2 måneder. Det hadde gått 2 måneder jeg bodde der. Ja. Og så fant vi ut at vi skulle stikke. Så klart.
For vi endte her, hadde vi masse kontakter, og vi bodde der på noen rus. Vi drev rusa seg, ja. Vi stakk av, husker jeg, og kom til Hakkadal. Tok toget, ble kastet av for at jeg hadde ikke betalt billett, hadde ikke noen penger til det. Kastet på Hakkadal, og så da fikk jeg lurt meg, hun lurte meg til alt. Hun var jo, jeg var ung og dum. Kone-artist. Ja, og da fikk jeg tak i bilnøkkel til en bil. Vi klarte å snikke oss inn på vinduet. Men da var det sikkert 12-13 år. Nei, nei, det var vel 10,5 rundt der. Ja. Så da snekte jeg inn et vindu. Ja. Forklar, hvordan skjedde det? Nei, det var at vi gikk og surret rundt i Hakkadal. Mm. Og så så vi at det var noen som hadde en sånn fest, en hagefest, ja. Ute på bakgården sin. Og da foran var det åpent, døra var låst i forkant. Sånn. Og det, på nattbordet hans, på vinduet var ganske lavt, på nattbordet til en person som bodde her, der stod en bilnøkkel. Og det var til en Chrysler, tror jeg var. Nei, jeg husker ikke, det var en bilmerke. Den tok jeg, eller vi, og jeg kjørte. Kjørte og går til strømmen. Ok, inn i trafikken. Ja, jeg hadde en bil, og så kjørte jeg inn til Oslo, for da hadde hun kjent noen som hadde noe dop da, som hun skulle ruse seg på. Og drev det vel, vi var vel borte 4 dager, tror jeg. 4 dager. Før kjørte rundt og koset seg med bilen. Ja, før jeg ble fine. Og da kjørte jeg rundt i... Husker jeg kjørte inn i Oslo overalt og krasjet litt her og der, men det var bare stakk jeg av. Og så fikk jeg tak i noen puter som hadde under rumpa for å komme over rattet. Hvordan endte den reisa? Når det ble, hvordan ble du tatt inn da? Du ble tatt inn, husker jeg, at nå var det en person oppe på Løvenstad, tror jeg var. Ja. Hun som kjente, men hun hadde forrige institusjonen hennes, hadde hentet henne der. Så de hadde fått kontakt med at hun kunne kanskje være der. Og der var vi jo. Ja. Så kom jo de kom jo stormene inn med politiet og hentet meg også da. Ja, bare leide deg ut eller håndjern og hele rullet? Nei, bare leide meg ut. Hun fikk jo håndjern for hun. Jeg ble ikke, jeg var rolig. Mm. Så dro jeg opp igjen da. Og dette gikk jo rundt og det ble mye raseri. Og så ville jeg ikke bo sammen med henne mer, for at jeg mente at det var dårlig innflytelse på meg. Mm. Jeg bodde vel... Vi bodde sammen i 2 år, tror jeg. For, grunnen for at jeg ble hørt, husker jeg. Det er grunnen for at jeg ble hørt den gangen, at jeg ikke ville bo sammen med henne. Da ble jeg flyttet ut, da. Det var at jeg tente på rommet mitt. Da var jeg vel 11-12 rundt der. Fyrte opp rommet? Ja, tette fire på rommet mitt. Var det skikkelig brann, eller fikk de slokka det? Jeg fikk slokka det. Det var ikke noe, bare senga. Jeg satt fyr på senga mi. Mhm. Men det var bare senga som begynte å brenne. Mm. Og så gikk det vel at det begynte på skolegang. Jeg gikk på skole der også. Det var i 20. klasse. Ungdomsskolen, og du har et halvt år, altså mindre enn første klasse gjennomført. Ja. Det er litt slitsomt å begynne i 7. klasse, kanskje? Ja, det var det. Det var det. Og det var det jo, Hadeland er jo veldig sånn, hva skal jeg si for noe, det er alle kjenner, alle er veldig lukkart og sånne ting. Ja. Og jeg som ung barnehjemsbarn og alt mulig sånn, det var jo barn som var på en måte redde meg da. Og jeg fikk ikke noe connection med venner der. Liksom. Nei, for du var jo voldelig som faen, var det ikke? Jo, men ikke sånn på den skolen der, for jeg skjønte at jeg måtte ta meg sammen. Ja. Da måtte jeg ta meg sammen hvis jeg skulle få noen venner. Jeg fikk jo noen venner, det gjorde jeg jo. Og jeg var aldri i klasserommet da heller. Jeg ble satt i 2-1 tiltak da, som at det to mennesker følger meg opp. Og så... Vi hadde skolegang på hytta til rektoren på skolen der. Mm. Hadde skolegang. Og da var det matematikken, var å telle sauene hans, og gjerne å lage kvadrat. Det var skolegangen min. Det var matematikken min. Det var det saubingene han hadde, og sånn å finne kvadraten av det, og hvor mye kvadrat. Å telle sauer og plusse det. Det var 4 binger, ikke sant? Og da var det 4-1, og så kanskje 3 andre. Og så, dette skulle jeg plusse sammen for å finne matematikk. Det var jo bare sånn der... Kokos? Ja, det var noen... Ja, hvordan skal vi lære han? Det var bare å finne på et eller annet. Det var det. De hadde ikke noen plan. De hadde ikke noe ting på det. Hvordan de skulle lære meg opp. Nei. Jeg måtte finne ut det selv. Jeg vet ikke om jeg skal le eller glise. Altså, det må jo bare flire litt. Men sånn...
vi har jo kommet nå, det er jo liksom 12-13 år etter annet. Men en ting er liksom, det som mener jeg skal være liksom helt forbannet, klinkende klart, uavhengig av den aggresjonen du hadde, og måten om du oppførte deg som verdens største drittunge, så var du en unge, du var et barn. Og det er voksne mennesker rundt deg med en eller annen form for utdannelse som tar imot lønn. Mm. Hva faen skjer da? Ja, det er... Altså, hvis vi får en umulig unge vi skal passe på nå, så det stiller litt krav til oss med tanke på at det er et barn da. Ja. Tenker jeg da. Mm. Ja. Ikke for å peke noen spesielle retninger, men det er i hvert fall et eller annet individ som har kålet til litt her da. Ja, ja. Det var jo at jeg ble sendt veldig mye på skjermingstur. Ja, skjermingstur var det. Det vil si, i stedet for i husarrest da, så ble jeg satt på en skjermingstur, jeg ble satt på en hytte langt opp i Etnedalen. Langt opp på... Telesøver? Nei, det var ikke Telesøver, der var det bare, egentlig bare å være inne. Det ble følt opp av to mennesker. Hvis jeg gjorde noe gærlig på Solheim da. Ja. Ja, det var ikke så. Så ble det der oppe. Og der bare var jeg kanskje en uke av gangen, eller to uker av gangen. Og dette var midt i skoleåret. Uke eller to på skjerming? Ja, det kunne variere det altså. Men du må jo bli kokos i huset sitt på en eller annen... Det gjør du. Dette var før wifi og 4G. Ja, det gjør du. Og det... Der satt vi og så på film da, eller spilte. Men det var jo... Dette var jo liksom midt i skoleåret kunne jeg bare... Nei. Du skal bort i to uker for at du har gjort det. Ja. Og det var liksom ikke noe tanke på at nei, han mistet skolegangen sin eller noe ting. Og jeg hadde jo ikke noe... Jeg kom hjem med lekser da, som jeg har fått fra skolen. Hadde jeg ikke noe som kunne hjelpe meg. Du har ikke leksehjelp, nei? Nei, nei. Jo, de på institusjonen brydde seg jo. Katta? Ja, det var jo folk som var ansatte for å bare passe på det. Det var ikke noe å skulle lære videreutdanning eller noe ting. Men når du er inne på en institusjon, det er noe som tanken har slått meg, så har du type vaktordninger. Det er sånn medlevertunus og litt forskjellig, ikke sant? Mm. Vikarer, permisjoner, litt. Altså, det er en vanvittig mengde med voksenpersoner, med forskjellige personligheter og måter å se og handle og snakke og gjøre ting på. Du må forholde deg til løpet av en uke. Mm. Det må være noe så... Altså, datteren min vet hvordan far hennes er. Altså, hun kan forholde seg, men også hadde fått en ny pappa annen hver dag, så må det bli noe vanvittig frustrert over det. Ja, det ble jeg jo. Jeg fikk en sånn hinderform at jeg åpnet meg ikke for personer, eller fikk ikke noen connection med folk, for at jeg visste at det går kanskje en eller to dager, så slutter en person, eller... Ja, og så fikk... Jeg hadde veldig mye opptur og nedtur, for jeg ble noen jeg ble glad i, noen jeg ble plutselig glad i. Og så sluttet jeg dem, og da fikk jeg nedtur, og det var nye folk, ikke sant? Og det var jo... Og noen ganger så kunne det gå vakta fra klokka 7 om morgenen til 10, så kom de andre på natta. Det var jo sånn, du visste ikke hvem som var på jobb hele tiden. Så var ikke noe struktur på det at du vet hvem som går på jobb? Noen ganger, ikke alltid. Nei. Og så var det plutselig noen som ble borte, som byttet til en annen avdeling. Eller. Ja, for der hadde de forskjellige avdelinger i avdelingen, alt jeg på å si, så du kan bli flyttet litt rundt. Ja, det er det. Det var ganske stort det bedriften der. Ja, jeg fikk sånn hinne for meg. Og så blir det veldig som menneskekjenner også. Det er ikke noe bra for en barn å... Du skal slippe å være menneskekjenner da, egentlig. Ja, og du får sånn der... Du får noen hinne for deg, for du tenker alltid det verste om det mennesket. Jeg tenker at han vil meg noe vondt, eller han er bare ute penger. Du får sånne tankeganger. Ja. Og du vet at alle som er der er på denne penger. De er ikke der for å hjelpe deg eller noen ting. Og hvordan hinna det der, jeg fikk ikke noen medhetsfølelse deltatt. Jeg kunne finne på å kaste for eksempel et glass etter et menneske og bare synes det var helt ok. Det er rett i det. Ja, for jeg fikk et sånn personlighet som bare, nei, jeg tror jeg bryr meg ikke om det som er. Ja, og går vi noen skritt tilbake igjen da, så på en måte hvis noen oppførte seg kuk, så er det oppfostret til at da skal man få deng. Ja, det var jo det. Men det begynte å bli verre for hvert år. Utviklet volden seg, ble det drøyere? Ja, det ble drøyere. Det ble bare mer og mer. Det ble grovere og grovere, for jeg måtte gjøre større for hver gang. Da. Ja. Måtte, liksom. Ja, for du også skal ta en plass i hierarkiet blant de andre ungdommene, hvor du står her nå. Ja,
Og så var det jo overfor den personen jeg bodde sammen med. Vi hadde jo kongen på haugen, hvem som var størst kongen på haugen da. Ja. Det var jo, slo jeg en menneske, så slo jeg to mennesker, ikke sant? Og det var jo, sånn var det jo. Ja. Der, og jeg ønsket å flytte, jeg ville helst bo alene for at det gikk ikke for meg. Fungerte ikke sammen med andre? Er, du så det selv allerede da, som barn og ungdom, at det er bedre at du er alene. Mhm. Der, og der, men der bodde jeg en stund altså. Det var vel på slutten så bodde jeg alene. Hun flyttet ut derfor at jeg husker ikke om vi måtte på en annen avdeling eller en annen tiltak som mer oppfølging. Ja. Og så flyttet jeg ut. Jeg ble flyttet på en annen avdeling igjen. Og det var på Lunner oppe på Kalsjø. Mm-hmm. Der bodde jeg. Og der ble det egentlig, ja, der var det veldig mye også. Mye dritt? Ja, det var det det. Det var, der ble det også litt klaning. Men der var det jo, for det var også flere ungdom. Ja, der, på den tiden der så var vi vel to. Vi var bare faktisk to. Ja. Det var vi. Vi hadde jo bra connection med den andre personen vi bodde sammen med, ja. Og det gikk jo ganske greit. Men så var det noen ganger det bare rablet helt da. Jeg ble sint på han, eller han ble sint på meg, og vi skulle ta igjen. Dette gikk, og så ble jeg rundt 15 år. Og da hadde jeg bygd opp så mye aggresjon. Og så videre. Mm. At det er ganske galt der da. Gikk skikkelig gærlig? Ja, det gikk skikkelig gærlig. Og det var jo grov vold liksom, eller? Veldig, veldig. Ja. Det ble det. Det var grov vold flere ganger. Men den gangen der gikk det alt for langt, og det gjorde det altså. Mm. Det begynte vel med at jeg trua til meg en nøkkel. Mm. Jeg ville ha en nøkkel på bilen hans, så jeg ville komme meg unna. For en av dem som jobbet der? Mm. Ja. Mm. Og fikk jeg ikke nøkkel, så låste den inne. Og jeg slo litt på den. Ja. For at jeg ville ha nøkkelen hans, men han ville ikke gi fra seg. Og så begge var jo ganske oppi, så vi skulle ha nøkkelen, jeg og han andre. Ja. Det fortsatte vel en innpå der, så drev vi og raserte litt og prøvde å få tak i nøkkelen og låste alle dører så ikke han kom seg ut. Og det gikk vel en time, og så klarte han å komme seg ut. Men da hadde vi akkurat fått tak i nøkkelen, tror jeg. Ja. Det var rett etterpå. Ja. Han person, da hadde husket jeg tok en sånn kosteskaft, sånn, ja, ja, og slo etter han. Og det ble jo, han kom seg unna, men det ble jo ganske stor ut av det, altså. Det ble det. Og da tok vi bilen, og så stakk vi av. Så gikk det vel, jeg tatt av politiske, og da var jeg rett inn på glattcelle. Da må jeg vel være 16 år, rundt 16 år, tror jeg det var. Er ikke det 16 års tjeneste? Eller 15 år, eller noe sånt nå. Og ble tatt inn på glattcelle, og diverse. Og så gikk det vel en uke etter igjen, og så ble det et ny runde. Da skulle jeg ta, det var en som hadde flyttet inn der, mm, som jeg skulle ta. Men det endte med at jeg begynte å klare med de voksne i stedet. Mm. Og dette utviklet seg ganske grovt, og ble jeg biler som ble ødelagt, og det var med menneskeskade av det, og det var det. Og den tiden der, da kjente jeg at nå må jeg gjøre noe, altså. Nå tar det av? Ja, nå tar det av. Nå begynner det å bli på en måte monster. Kriminellt? Ja, monster i meg. Det er bare ute etter å skade andre mennesker for den aggresjonen jeg har inne for alle årene. Og det ble ganske stor sak ut av det, og ble jo straffet. Fikk jo
Du ble fengsel, eller altså du ble rett... Jeg ble rettssystemet, ja. Og så fikk jeg jo maksstraff på samfunnsstraff siden... Det fikk jeg. Har du fått prate med de voksne du utsatt for den volden og trusla da? Jeg har prøvd. Eller jeg er han ene, den som var... Men jeg tror en person var veldig redd meg på den tiden der, for dette var rett... Dette var jo snakket med kanskje et halvt år etterpå. Ja. Men den personen var litt usikker på meg enda, så fikk jeg ikke prate om det. Jeg sitter med den der følelsen i meg enda at... Ikke var greit? Nei, det var ikke greit. Og jeg sitter veldig mye med anger inni min kropp. Eller jeg sitter veldig mye med følelser ettertid. Mm. På den tiden her at jeg sliter veldig med å tilgi meg selv da, for det jeg har gjort mot andre. Mm. Vondt. Og å tenke at mobbe noen og sånne ting, det tenkte jeg ikke på da. Men en dag i dag så får jeg vondt i meg når jeg snakker om det eller tenker på det. For det gjør veldig mye mer større skade enn man tror. Altså. Det er... det gjør det, altså. Ja, det blir en stor ting i livet og andre. Det gjør det. Og det, den, jeg sliter med den dag i dag og bare tilgir meg selv for det. Eller, jeg skulle ønske jeg kunne møte alle personer på nytt og bare... Vise hvem du er nå. Ja, og beklage for det som har skjedd. Mm. Fordi jeg sitter veldig dårlig samvittighet for det. Mm. Det gjør jeg. Det gjør jeg. Jeg tenker en fin måte å rydde opp i det da. Det er kanskje ikke alle som er åpne for å prate om noen sånne ting, men det får så være. Men det du gjør nå fra dag til dag, for meg så er det tilgivelse nok. Mm. Du har jo helt omvendt nå. Mm. Men du prater på, da var det på punkt der du skjønte at nå... Ja, nå går det en to veier. Nå... Hvordan, hva skjedde videre da? Jeg begynte jo ikke å innse det før eller jeg begynte å innse det når det hadde gått en liten stund og politiet var ofte innom og skjønte at nå har jeg rotet meg borti veldig min altså. Når den begynner å komme innom for å sjekke at alt er i orden og så videre og da sa jeg at nå ønsker jeg å bli flyttet på barnet nei, jeg er for meg selv og da ble jeg faktisk hørt. Men det var jo for at jeg hadde prøvd å si det lenge. Mm. For det var veldig mye klaning der jeg bodde. Mm. Men den gangen her gjorde jeg ikke noe ting. Men da husker jeg satt meg ned og ville at flyttes bort. Da ble jeg satt på en enertiltak, en til en tiltak. Da ble jeg flyttet til Moen. Mm. Oppe på Brambu. Mm. Og der bodde jeg vel i to år, tror jeg. Der hadde jeg veldig bra. Der hadde jeg... Ja, det er oppfølgingen jeg trengte og fikk den connection. Da fikk jeg litt på en måte bestemme hvem som skulle jobbe på meg også. Ja. For jeg sa at jeg ville ikke ha så mange, det var vel fire stykker, tror jeg, som jeg hadde som gikk bytta på vakter som jobbet på meg. Og der vi møttes? Det var der vi møttes. Takk det var det, August. Det gjorde vi. Der, det er så spønt. Her er den dagen. Og vi henger ennå. Det gjør vi. Ja. Nei, jeg likte det fra første øyeblikk. Ja, jeg likte det. Jeg husker jeg fikk en connection med deg. Det var bare et eller annet med deg som... Vi snakket litt samme språk, tror jeg. Eller? Det var liksom... Ja, men det er det jeg tenker, altså... Barn er sånn... Det er litt sånn generelt at dem som kommer rett fra skolebenken, det var dem som jeg hadde mest baluba med. Mm. Det var... Jeg fikk aldri connection med dem. Og det var jo... Jeg ville alltid ha folk som har opplevd litt. Mm. For det er så mye lettere å forstå hverandre hvis man har opplevd litt og vært i samme situasjon. Kjenner lusa på gangen. Ja, ja, ja. Og det var jo, og så var det de der som kom nede fra skolen, som skulle redde verden, ikke sant? Mm. Og det var jo punkt og prikken der, sånn har vi lært, og det er sånn det skal være. Det funker ikke for alle. Jeg var jo egentlig sånn mentalt ferdig med sånn type jobbing. Og så når vi begynte å... Og var jeg sammen der, så tenkte jeg at okay, da, når jeg er med på den perioden til når du er 18, så er det slutt. Ja. Så da hang jeg på den perioden. Men jeg har bare gode minner fra deg på den tiden der. Ja, ja det, den tiden er beste tiden til mitt liv, rett og slett. Og det var den, det var faktisk, da hadde jeg all right. Da hadde jeg all right med meg selv. Og... Det jeg la merke til da, med en gang der, er at du hadde en arbeidsmoral. Mm. Og det går, altså, det bærer deg langt. Mm. Du hadde en stor glede i å jobbe, og hadde en arbeidsmoral. Du var liksom oppe. Det var jo så klart noen kniving oppe på morgenen, men jeg synes at jeg var ganske flink å få deg ut. Ja, det var det. Så det var ikke så mye valg.
Det var gode gamle måten å åpne vinduene på vinteren. Ja. Det viktig å passe på ikke inn for mange alternativer, tenker jeg. Men det var veldig, altså, jeg har alltid hatt trua på det, men allikevel da, så tenker jeg på en måte det du har oppnådd nå, nå jobber du hos en rørlegger, går i lære av Levels venneprøve nå, som vi får svar på. Jeg vet at den er godkjent, du er så klart litt skeptisk, men du er en god rørlegger, ferdig snakket, en god, god arbeidskar, driver med fallskjermhopping, har kamerater, er ikke minst en god kamerat som er til å stole på, med rette holdninger. Du er ikke et svin, enkelt og greit. Og bare at du kan sitte i den posisjonen. Du har din egen bobil jo, ikke sant? Du er 22 år. Lappen har du sørget for, du har beholdt lappen, har du gjort, ikke sant? De mengden gode valg du har gjort hver dag, etter å ha gått ut derfra, det står det faen med respekt av. Enkelt og greit. Det er folk som ikke har opplevd det samme som deg som har problem med å ta de valgene. Så et eller annet lys har jo gått opp i skolten din da. Et eller annet tidspunkt der du på en måte skjønt at her må jeg ta ting av egne hender. Ja. Og det var vel den tiden der jeg bodde oppe der som ting begynte å komme seg til rett og begynte å kjenne ting. Og det var jo et pep-talk med deg da. Husker du det at jeg skjønte at jeg har ikke hatt noen skolegang. Jeg har ikke noen karakter å vise til enn noen ting. Jeg begynte på videregående for å gi deg en sjans. Men jeg, det klarte jeg ikke. Så droppet vel ut etter 3 måneder her på videregående. Begynte å jobbe. Det gjorde jeg som rørlegger. Og jeg jobbet vel i 10 nå, men det var bare sånn 2-3 ganger i uka. Men jeg hadde ikke noe karakter i noe ting. Ingenting. Jeg hadde ikke det. Og da kjente jeg at ja, jobbe gjør du i hvert fall ikke noe feil. Det eneste du kan gjøre. Og det er alltid hatt en mindsetting at så lenge du jobber, så gjør du ikke noe feil. Og du får ikke gjort noe feil. Og leverer god kvalitet og gjør jobben du skal og står opp i tide og ja, ikke er sløy på jobben, så er det mer nok. Det er, jeg husker når vi kjørte deg ned og sånn, så kom det litt tidlig, du var først på jobben, satt på kaffen, ordnet, du hadde et par sånne fundamenter som jeg satt litt pris på, så jeg visste at dette her går veien. Ja. Så har du hatt noen andre også, mennesker som du har kontakt med nå i dag, som også har vært veldig betydningsfull for deg. Ja, det har vært veldig mange som har hatt trua på deg og stilt opp. Ja, det har jeg. Jeg hadde oppfølging av, for det har jeg glemt litt av. Mer viktige personer for meg. Ja. Det var jo en oppfølging jeg hadde på barneskolen. Ja. Han har jo følt meg opp hele livet. Han, eller, ja. Han har vært som besøksvenn for meg. Og han er jo pappaen min en dag i dag. Ja. Det er jo pappaen min. Så en person der hjelper meg ganske mye. Det er jo den viktigste personen for meg. Han har følt meg siden, barneskolen, første klasse. Ja. Han som kom inn og hjalp meg litt her og der og fant på ting. Og det er på en måte familien min, det er jo det. Der er jo 2 søsken og veldig glad dem, og så farmor. Og. Så det er familien min. Så flott. Det er det. Det er det altså. For oss som ikke har bodd på institusjon, sånn dag til dag følelse som står, altså julekvelder, bursdag, påsker, bare det på en måte, andre barn har sommerferie, kommer opp på skolen, jeg har vært i Legoland, jeg har vært ditt og datt. Ja. Hvordan føltes dette? Jeg hadde ikke noe, jeg hadde jul, hadde jeg jo. Jul hadde jeg jo, men det er for at da var jeg med den pappaen min da, ja. Med dem. Så det har vært stort sett hver eneste jul med han, eller? Ja, hvert eneste jul har jeg hatt med han, faktisk. Ja, så konge. Og det har jeg jo opplevd, men det er jo bursdager og sånne ting. Det har bare vært vanlig. Det har ikke vært noen feiring. Jeg bare hadde ikke så mye venner, for alle var på en måte redd meg. Ja, ja. Så hadde ikke så mye venner. Og folk var redd meg, for det ble på en måte sånn rykte han var farlig å være med og slo alle og sånne ting. Noe som ikke, ja, jeg gjorde det på institusjonen, men ikke ute på skolen og sånne ting, det gjorde jeg ikke. Ja, du skilte litt. Ja, for jeg skjønte at dette, ja, jeg kommer ikke til å ha noen venner hvis jeg gjør så hold på sånn. Og jeg hadde noen få venner, fikk jeg jo, men det var jo sjelden gang så var jeg sammen. Det var vi. På slutten der, det er i hvert fall den tiden jeg hang med deg, så da begynte du å få en guttegruppe rundt deg. Ja, det fikk jeg. Det var litt kult, for da så det som at du var en del av sunn norsk ungdom da. Ja. Ja. Og
det var kult å se. Dere hadde liksom noe interesse. Trimma mopeder og drev med litt ball. Ja, det var jo litt rabiat i hva det. Ja, det skal jo være det da. Litt må vi tåle. Kan ikke henge oss opp i alt. Det er kardemommeloven, vet du. Ja. Ja. Stort sett snill og grei. Så flyr det meste. Ja, det er sant. Det er sant. Men det er jo helt, helt magisk en balansestykke du klarte der å ikke bli hardcore kriminell. Ja. For det er altså, skulle rett være rett da, så skulle du både knarka og søtte inn i noe. Ja. Ja, og sånn, det hadde vært, det mer, det hadde vært et mer normalt utfall ja. Av det du har vært med på. Mm. Det er det altså. Jeg må ærlig med å si at en dag i dag, så jeg er veldig, faktisk selv veldig stolt av det jeg har fått til. Så det er godt å høre. Det er jeg faktisk. Ja, det skal det være også. Da hadde jeg ikke trodd for... Ja, sier vi 3-4 år, 5 år siden da. Mm. Så hadde jeg aldri kunnet tenkt sett for meg at jeg var der hvor jeg er i dag. Mm. Og det var, jeg ser jo det, men det, han der som jeg bodde med tidligere også, det er jo, ja. Jeg har gått rett til skjeis, det er det altså. Og, ikke i samme retning. Men ikke i samme retning, og det er litt synd, det ja. Er det altså. Men, livet er rått. Ja, og det er, forskjellige behov innenfor barna som tenker på barna må tenke på med oppfølging og sånne ting. Kan ikke dra alle under samme kam eller putte alle på en avdeling. Det blir bare klaning, det blir konge på haugen, og det går ikke bra. Du kan tenke deg å sette 5 ungdommer da, på 15 år. Ja, da er det i gang da. Ja. Så kanskje litt sånn frustrerende når du blander folk eller ungdom eller barn som ikke har rus med noen som har rus. Ja, det jo. Det er liksom oppskriften, det. Ja. Det er... Hva, i ditt tilfelle da, når du tenker helt tilbake at seksårsalderen, og så plukket jeg et folk i børs, altså, er det noen klare ting du ser de kunne ha gjort annerledes, uten at det hadde kostet seg å fordømme mye mer? Kanskje, kanskje ta seg til rett, eller ta og forklare mer rundt ting, og oppfølging og høre hva ungdommen har å si. Og høre mer etter. Føler at du ikke blir hørt? Nei, det var det nei, det gjorde jeg ikke, det helt tatt. Jeg følte at jeg ikke ble hørt i det helt tatt. Det du følte og mente, det hadde ikke noe med saken å gjøre? Nei. Og jeg måtte gjøre en handling hvis jeg skulle bli hørt. Men jeg ble hørt, og så ble jeg jo ikke hørt, på en måte. Det var jo det som har alltid vært det, at man må gjøre en handling for å bli hørt. Mm. Og det er dumt, det er det. Ja. Og det bygger opp en aggresjon. Det bygger... Føler du at det frarøver av barndommen din? Når du ser andre vokse opp, liksom, sånn, koser seg med familien sin på strand og griller pølser, og føler du at, liksom, at det er visse ting du ja, det gjør jeg. Ikke har fått i livet ditt, som du ønsker å gi til dine unger da den dagen kommer? Ja, det gjør jeg. Så for eksempel skolegangen min. Jeg har aldri fått en oppfølging rundt det. Skolegangen min. Og det var... Det er liksom det som plager meg mest. Eller har plaget meg mest, da. Mm. Og de har aldri hatt trua på meg på skolen heller, skjønner du? Det er PPT-tjeneste, det heter. Mulig. Ja, det var liksom når de kom og skulle vurdere noe ting og sånne ting, og sette meg på skolen. Når jeg gikk på videregående, så hadde de ikke trua at jeg skulle klare det. Nei. Så hadde de ikke. Og det har aldri hatt noe. Men det skjønner jeg jo, for jeg har jo ikke gått på skole. De har alltid puttet meg på en spesialskole, eller ja, skoler som rett og slett ikke har noe skole. Mm. Det er bare et SFO. Det blir et SFO. Men hvis du tenker sånn statlig nivå, stortid og så videre, politikere våre, er det ting du ser som du mener at dem burde ha gjort om noen retningslinjer på? Altså det er alltid en stor diskusjon, privatisering og, og denne biten der. Jeg mener at... Er det bra med privatisering av barnevern? Nei, det er det ikke. Hva er konsekvensen av det, føler du? Det blir bare penger. Det er det det blir. Ja. Og det er, jeg merker jo selv, jeg har alltid spurt om å flytte fosterhjem, for eksempel. Ja, ikke sant? Det var din drøm. Ja, det var min drøm. Ja. Og det, du hadde kommet til å oppføre deg fint der også, vet du. Ja, og det har alltid hatt lyst på familie. Jeg hadde familie med oss, men det var liksom, jeg ville alltid, ja, ikke bo vanlig på barnehjem. Vanlig liv? Ja, vanlig liv. Vanlig liv. Er det for mye å spørre om? Kom hjem til middag med noen du er glad i, og få natta og kos og sånt. Det er det som jeg har drømt om hele livet. Det er ikke for mye å spørre om. Det fikk jeg ikke oppleve før jeg var 19 år. Nei, 19 år, ja. Fikk jeg ikke oppleve. Og da fikk jeg natt og kos før jeg la meg. Det har jeg alltid drømt om hele livet mitt. Tenk på det? Ja. Men det var jo bare det at penger var snakk om.
den ville ikke ha meg ut, og den, det stedet jeg bodde på ville antageligvis ikke slippe meg, for de tenkte så antageligvis bra på meg. Ja, ikke sant? Ja. Og så det var jo så rapporter som, det er akkurat det som jeg sier, at det var aldri blitt hørt, eller når jeg leverte noen klager på ting og sånne ting, til fylkesmannen og, det ble jo ikke hørt, eller barnerne, fikk jo aldri spørsmål, liksom, ja. Hvorfor? Føler du at noen av de i det private som har jobbet direkte mot deg? Ja, det gjør jeg, absolutt. På hvilken måte da? Nei, at de ikke vil slippe meg med tanke på inntekten de får av meg. Og hvis jeg hadde gått i privat hjem da, så hadde jo ting vært helt annet i dag. Mm. Og, men da hadde de kanskje ikke... Ja, det er, de skriver en sånn daglig rapport, og den fikk jeg nesten aldri se på heller. Og der kan de skrive hva som helst. De kan si ja. Selv om jeg har hatt en bra dag, så kan du skrive at jeg har utagert eller noe ting. Ja. Og da ser du ikke bra på papiret. Nei, på papiret ser du ikke bra ut. Du må bli kjent med deg for å skjønne poenget ditt. Og de som sitter oppe og sånne ser bare på papiret, for de er jo ikke ned på feltet og ser meg. Liksom. Det er rett og slett jeg føler at jeg blir jobbet direkte imot. Og så kanskje det at jeg skjønner at det er strengt at det er folk med fagbrev og sånne skal jobbe i barnehjerne. Mm. At skolegang og alt det der er viktig. Men det er jeg har aldri fått den hjelp jeg trenger med de som går på skolegang. De gangene jeg har hatt det bra med meg selv, er som regel de folk som har opplevd dette livet, som ønsker å hjelpe da, som er der for å hjelpe, som ikke er der for penger. Ja. Det er det som er. Ikke sant? For de som går fra skole sånn, er der bare for penger. Det er utdanningen. Det er ikke noe, kommer det inn for å hjelpe, så er det bare at, nei, dette har vi lært på skolen, det skal vi gjøre med deg. Ferdig. Det funker ikke. Det er ikke noe imellom lignende. Nei. Det er veldig, altså du følger et system. Det er liksom, prøv å få en connection med ungdommen. Og så kanskje endre på det der vaktordningssystemet. Det varierer fra firma til firma. Ja. Det gjør det. Men det der vaktordningssystemet. Og så gikk det å være en ny person hver dag. Eller det gikk hver dag. Så du fikk ikke noen connection med personen, eller du fikk ikke avtalt noen ting. Og derfor da kan du prate med en person, og så går den av vakt, og så er det en ny runde dagen etterpå, og så bare... koker det bort. Ja, og det var jeg veldig strengt på, husker jeg, når jeg flyttet for meg selv siste stedet jeg bodde på, at jeg ville ha få mennesker. Mm. Og ordningen der skulle være 2-3 dager av gangen. Mm. For da fikk vi på en måte en relasjon og bygde opp noe. Mm. Men det er mange steder nå som per dags dato som driver fortsatt sånn en dag og, eller et par timer på dagen. Det er helt galt. 7-3 eller 3-10, ikke sant? De går sånne vakter. Men det blir jo på en måte... Det er jo ikke industri dette her. Nei, det er jo ikke det. Det er jo menneskeliv. Det er, hva tenker jeg hva det blir med ungdommen da? Ungdommen klarer ikke å åpne seg for noen, for da vet du at denne personen blir borte en par timer. Ja, og så plutselig så bare gjør de, og så flytter de den personen til den avdelingen. Ja, og neste gang personen kommer, så er han på natta, og der ligger jeg og sover, ikke sant? Ja. Det får jo ikke noe connection. Og da bygger jeg sånn hinne. Og så får du ikke sånn medfølelse eller noen ting. Hvis du skulle gått inn og forandret på et eller annet innen det systemet, altså hvis du hadde 2-3 ting du kunne... pratet med Erna Solberg om, der hun kunne gått inn og gjort en direkte forandring nå. Hva hadde du følt hadde vært et riktig skritt med de andre som kanskje opplever det samme som deg nå? Da hadde jeg faktisk ordnet det vaktordningen. Det er den første jeg ordnet. For da bygger du opp en relasjon med ungdommen der du dør. Mm. Og så kanskje eventuelt endret litt på ansatte med tanke på å høre bakgrunn. Ikke bare se på CV-en hvilken skolegang de har. Høre bakgrunnen en person har vært borte i, kanskje. Ja, en person som har drivet med rus da, tidligere, som har klart å komme seg ut av miljøet, som har vært nykter i 20 år. Da. Ja. Han hadde pauset kanskje bra med den andre ungdommen som har drivet rus her nå. Og bygge opp avdelingen rundt personer, selvfølgelig. Det er det jeg mener. Jeg vært, da bygger du en relasjon, og da hjelper det ungdommen. Mm. De som kommer rett fra skolebenken og sånt, det er ikke noe vondt mot dem, altså. Men det er bare at det, som regel så er det veldig firkantet på ting. Man må være litt... Nå glemmer du å være menneske. Ja. Det er teori. Ja, det er teori. Man må være rund når man skal drive og jobbe med mennesker. Man må bare... Ja, for ingen er like. Nei, ingen er like. Du kan ikke behandle alle sammen på samme måte. Ja, det er det jeg mener, altså. Føler du at dem som har jobbet på det har hatt respekt for at det har vært ditt hjem og ditt liv de har jobbet i? Nei. Nei, det gjør ikke det. Det var liksom... For det er jo ganske... For dette er jo... Altså, hvis du bor på en avdeling, så er det ditt hjem, ditt liv. Mm. Det er nuet for deg. Og så skal jeg komme inn i ditt liv. Ja. Det er ganske drøyt. Ja, det er det.
Jeg følte aldri den følelsen jeg bodde der. Jeg følte meg aldri et hjem. Følte aldri hjemme? Nei, jeg følte meg aldri hjemme. Var ikke senga di, var ikke rommet ditt? Nei, nei. Det er ikke en natt der som jeg liksom bare følte at dette er hjemmet mitt. Nå, ja, på slutten gjorde jeg det. Jo, jo. Men tidligere tenkte jeg, det gjorde jeg ikke. Og jeg sitter veldig mye med frustrasjon en dag i dag selv, med tanke på barnevernet og systemet de har bygd opp på, eller generelt de driver på. Og det har aldri blitt hørt. Dem som sitter med avgjørelsen og har dem kjenner om det? Nei, jeg tror ikke det. Det har kun lest et papir? Ja, det er det. Så avgjørelse ut fra det? Mm. Så da blir ikke din stemme hørt, rett og slett? Nei, og det er jo... Og så var det en... Det var jo det. Mm. Nei, det er jo det. Det blir ikke noen connection. Det blir ikke det. Og den gangen som jeg skulle egentlig på fosterhjem, ja. Så var det en daværende avdelingsleder, ja. Som jeg var sjef på en måte butikken, da, ja. Den butikken. Han jobbet jo mot meg. Ja. Fordi han ville ha meg inn på sitt tiltak. Ja. Det var jo det. Og da var, tror jeg fikk ikke være med på møte, jeg fikk ikke høre noe ting. Og det var jo, ble jobbet direkte imot meg, for at han tenker på seg videre med penger, ikke sant? Og det, faktisk den dag i dag, så er han jo dømt i to saker, han går ned greiene der, med jobb og sitt eget selskap. Ja, for han drev også som privat, og jobbet for et annet privat, eller annet. Ja. Boken på sekken. Mm. Så, jobber han med den dag i dag, tror du? Hva sa du? Jobber han fortsatt, tror du? Ja, han jobber veldig sin eget tiltak til, eller? Ja. Ja, det gjør det. Men det har vært veldig mye saker rundt den. Og det var han, og det var den gangen. Det var så merkelig, for barnevernet, alle rundt meg var jo enige om at dette her kommer til å passe meg veldig bra med det fosterhjemmet her. Ja. Og jeg var skikkelig klar for det. De ville ha meg dit, alt det. Og så helt sånn plutselig ut av det, ja, så var det et møte med han, som barnevernet hadde eller noe, og da ble det ikke noe. Nei. Og jeg fikk meldingen av han for 2 år siden. Ja. Det var 2 år siden, 18 år, ja, 2 år siden, da jeg var 18 år. Når jeg var på vei ut og skulle flytte meg selv, at om jeg kunne søke meg til han og kunne få oppfølging og alt mulig sånt. Seriøst? Ja. Kødder du? Jeg skulle ønske jeg tok vare på de meldingene, for at jeg husker jeg den meldingene, jeg tok vare på det, men det var ikke på den telefonen jeg har nå. Nei. Men da var det det. Og da kom det frem. Eller da innså jeg dette, det var han som hadde gjort det. Men det innså ikke jeg da. Nei. Det gjorde ikke jeg. Så skulle Bjørke siste krona ut av det? Mm. Det er slappet. Ja. Men det er liksom, du ser det. Det er penger. Det er penger, penger, penger. Det er det står det. Dag til dag nå. For å, altså, du er jo en Kembo-engasjert dude da. Farter rundt og hopper fallskjerm og ordner og styrer og jobber mye overtid. Du kjører jo på. Hvordan holder du motivasjonen oppe nå? Hvordan holder du på en måte fortida som fortid? Og nåtida som nåtid? Det er fortida. Det er... Det som drar meg nå er jo at jeg skal vise alle andre som ikke hadde trua på meg. Ja. Det er det som drar meg. Det som drar meg. Det er det. Og jeg hadde faktisk levert eksamen her nå i sommer på rørleggerfaget. Ja. Tredje klasse videregående. Ja. Da fikk jeg en 4. Gratulerer. Og da kjente jeg fikk en tåre, og da... Det er konge, da. Det er det, altså. Ja. Og det er det bare... Det er det som drar meg. Å bare vise folk at det... Bare stå på vilje, bare guts og moral. Det er drar, altså. Jeg fikk en 4 på en eksamen som jeg hadde ikke trodd helt av selv. Og jeg har ikke hatt noen skolegang i mitt liv. Det er helt konge. Det er konge. De skolegangene jeg har hatt, det er... Det er viktig å huske på at det er du som har gjort det. Det er du som har gjort jobben. Ja. Det er du som har stått opp på morgenen. Det er du som har levert. Så, det er din ære. Den skal du ha. Ja. Og det er jeg blir på en måte akkurat nå så blir jeg sånn rørt på mine egne vegne. Ja, så koselig, jeg blir jo den jeg drømmer å tenke over liksom. Og det er ja, det er egentlig det som drar meg hver dag, er å vise de der dette skal jeg faen få til, dette her skal jeg, det er ditt, ja, og ikke ha trua på meg og sånn, nå skal jeg, ja, jeg skal stå med flagget til topps, det skal jeg. Jeg vet at jeg ikke har sett det siste av deg. Det er ikke tvil i kroppen min i hele tatt. Du kommer til å oppnå akkurat det du vil oppnå. Når du har kommet dit, du har kommet nå i dag, med det utgangspunktet du har, så er det no limits.
Det det. Ja, det Og du vet det du også, innerst inne, du vet det. Ja, det ikke noe... Det ikke noe vei rundt dette. Du fikser det du vil fikse, liksom. Det bare der selv jeg står på. Det det. Hva du ønsker. Og det ekstra moro du får til, og andre sier at du ikke klarer det. Det som... Ja, det Jeg blir glad, tenker jeg. Det blir rått. Ja. Det vi ikke pratet om de første seks årene dine. For du kom jo ikke fra Otta. Nei. Bakgrunn, bare sånn som folk får med seg det også. For det synes jeg litt interessant, den historien der også. Nei, jeg er født og oppvokst i Kurdistan. Kurdistan. Ja. Ja. Det da i... Ja, det er tyrkiske. Det er et land som er delt av fire stykker. Tyrkia, Iran, Syria og Irak. Ja. Det er ikke et land. Nei. Det er et område som er område. Litt herja egentlig, ikke? Ja, det er det. Det er veldig mye som foregår der. Altså. Der kom jeg fra. Kom til Norge som flyktning når jeg var... Nei, i 2001, tror jeg. Gammel år da? Tre år. Husker du reise over? Jeg husker faktisk reise over. Gjør det? Ja. Hvordan var den? Det var... Jeg kjente ikke så mye av det. Jeg trodde vi skulle bare på tur. Jeg visste ikke at vi var på flyktning. Nei. Men det var veldig mye gjemming. Vi gjemte oss veldig mye. Og det var sove i leiligheter her og der. Og på natta kjørte vi bil og buss og over til destinasjoner. Og så jeg har ikke vært noe til sjøs, men det var mesteparten var i bil og gjennom land. Ok. Det jeg husker, det er ikke så veldig mye. Reise på natta, gjemte seg, var noe styrer. Ja. Husker du at du kom over til Norge? Inn på asylmottak og greiene der? Ja, det husker jeg. Men jeg husker bare ikke når, for de var inne så veldig mange steder. Ja. Og vi hadde jo, alle kurder kjenner kurder, Ja, ikke sant? Ja. Alle kjenner alle. Ja. Så var det, vi var jo litt land her, vi var jo for eksempel i Tyskland, tror jeg var, eller noe, et eller annet. Ja. Da tror jeg vi var fremme, for da var vi på en måte med en sånn, noe vi kjente. Ja. Men da jeg kom hit til Norge, så bodde vi hos pappa. Da var jeg med pappa min. Ja. Ja. Biologiske far. Ja, biologiske far. For dere reiste da sammen med han, eller? Nei, han hadde bodd der mange år tidligere. Og så han flyttet over allerede? Ja, det hadde han. Så var du og mora di og gjengen som flyttet oppover, eller var det en gruppe med masse folk? Da var de flyktet. Nei, vi var stor gruppe, men de fleste av dem skulle til annet land. Okay. Så, men vi ble avskilt etter hvert. Vi var kanskje tre familier, tror jeg. Ja. Jeg vet ikke. Nei. Sånn. Men så var vi kom til Norge da. Men når vi kom til Norge så bodde vi der et par uker. Så meldte vi, jeg husker jo alt det der sånn, litt av det, ikke sant? Vi var på UDI og så bare plutselig fikk vi bare en telefon at der skulle vi bo. Og det var på Ås. På asylmottak der. Da kom sånn. Du og mora og alle søskene dine. Ja. Det gjorde vi. Og jeg... gikk på barnehagen der, faktisk. Gjorde du det? Jeg gjorde det. Du har gått i barnehage, du også? Ja, jeg gikk der i ett år, tror jeg. Eller noe. Jeg husker ikke så mye av det. Det bare jeg mener jeg husker det. Men, ja. Så jeg heter jo opprinnelig ikke Isak. Nei. Det gjør jeg ikke. Jeg sliter med å ta Isak om det enda, men jeg skal gi deg det hvis du vil ha det. Så jeg heter Isak. Amundsen kommer fra pappaen min. Ja. Han heter jo Amundsen, det navn. Jeg bytta navn... Når jeg var 18 år, eller jeg flyttet med barna mine, så tenkte jeg at nå skal jeg starte et nytt kapittel i mitt liv. Ja, det har du faen meg gjort da. Og da tenkte jeg at jeg skal starte et nytt kapittel i mitt liv. Blanke ark. En som kunne gi meg blanke ark, det var meg selv. Bare, det er ingen andre som gir det åt deg. Nei. Få ikke denne posten. Nei. Og da flyttet jeg fra Hadeland. Helt, ja. Og så ned til Moss. Og så startet alt på nytt. Og da bytte jeg navn, og har nesten ikke noe kontakt med noe fra Hadeland i hele tatt. En voksen person som jeg har kontakt med, som har jobbet på barnehjem jeg bodde på faktisk, han har hatt veldig god kontakt med. Han har god connection med den dag i dag, og familien der da. Og, ja. Ellers har du klippt alle bånd? Jeg har klippt alle bånd. Jeg tenkte at nå skal jeg starte på nytt. Og da bytte jeg navn fra, jeg heter Sendai, Sendai før. Det gjør du fortsatt for meg. For det, ja. Jeg sliter hver gang. Så vet jeg, for meg så er det alltid en sender. Ja. Og det er bare, med en gang jeg nevner en navn, liksom, så tenker jeg på masse. Det er, all dritten. Ja, det er, du skal ikke ha det mer. Nei. Og, jeg får bare dårlig minne hver gang noen kaller meg det, rett og slett. Det er det, altså.
Hvorfor er det deg da? Du er jo Men det bare Hver gang jeg hører navnet liksom, tenker jeg bare på fortida. Det er det. Derfor har jeg byttet navn Isak. Fortida er en del av det. Det er det jeg snur at du er den gubben du er i dag. Ja, det er det. Kan ikke gjøre noe med det. Nei, men den gubben du er i dag er bra. Ja, ja. Man kan ikke gjøre noe med for Det er som jeg sa innledningsvis. Altså jeg er stolt av å kunne kalle deg en kamerat liksom. Så det Og jeg er veldig glad for at jeg har hatt det rundt meg, August. Det er jeg. Du skal klare at jeg sier ikke det til så jævlig mange. Det mener jeg liksom. Du er en av domsene jeg virkelig vet er en ordentlig gubbe. Så du har hatt nok vatten under brua til å Du har lært på den harde måten. Ja. Ja, og da blir det ofte Da blir det så bunnsolid. Det er en enklere måte å gjøre det på, men nå fikk du det på den måten da. Ja. Det ble litt varme skjer og litt juling. Så Vi pleier å runde av litt på slutten med å komme med noen tips og råd for dem som sitter og hører på. Med tanke på sånn, når du er i en situasjon som kanskje er bedriten, eller om at du ønsker å på en måte motivere deg til å nå noen mål. Mm. Hva har det som vært viktig for deg for å komme dit du er nå i dag? Viktig for meg å komme til denne i dag og fremover er jo egentlig at vår første mestringsfølelse på ting, det er å gjøre noe og fullføre det. Mm. Når du begynner med en ting, prøv å fullføre det. Det er mestringsfølelse, det er det som drar meg rundt. Og det er å vise folk at dette kan jeg. Dette skal jeg få til. Og det er bare ikke legge alt for store krav til seg selv. Bare rett og slett gi litt slipp på seg selv og bare tenk Tenk fremover. Du kan ikke gjøre noe med fortiden. Det er bare fremtiden du kan gjøre noe med. Mm. Det er det egentlig. Og det som drar meg for hver dag er de som de sendte så mye penger på meg da jeg var liten. Mm. Det er det som drar meg. For å rett og slett vise det er, dem. Det er noen som fikk et overskudd på din sorg. Mm. Og det er ikke noe takket være det min helt tatt. Det jeg får til den dag i dag. Det mener jeg. Setter vanvittig pris på deg som en gubbe, og setter veldig pris på at du delte historien din med oss, og håper at du kan være med å bidra som et lys i tunnelen for noen andre. I like måte. Tusen takk for at jeg fikk lov til å komme. Nå skal vi drikke mer kaffe, og så skal vi prate skit. Var det bra, August? Det var ingen tid, så faen. Du er faen, du er smalt, altså.